det ble altfor sterkt. Hei, jeg heter Christian, og jeg underviser band og gitar her på Kulturskolen. Og siden jeg var veldig, veldig liten, så er det en ting som har vært veldig viktig for meg. Det er nemlig gaming. Og det er med stor, stor glede at vi endelig nå kan tilby gaming som et tilbud her på Kulturskolen Mjølkefabrikken. Her så har vi 5 PC-er, fullspekka med masse godsaker. Og det første spillet vi skal spille, det er Call of Duty Warzone. Warzone er jo et FPS Battle Royale-spill der man spiller på lag. Og det som er målet her da, er at vi skal bygge et kjempebra Warzone-lag som jobber bra sammen, og som kan kanskje bli kompetitive. Hvorfor Warzone, tenker du? Jo, det er fordi at det er et veldig kompetitivt lagspill. Det krever veldig mye for å bli veldig god i det. Og sist men ikke minst, jeg er dritgod. Så dette her rommet her, og disse PC-ene, det er våre stand 90 minutter hver uke. Der vi rett og slett kan samles, henge og chille, og rett og slett bli bedre sammen. Kunne du tenke deg å være med på dette e-sportlaget? Så søk da vel!